Rune Sætra Løver. 253 Henrik Guttorm Kjemperud. 263 Marius Kramford. Og 258 som Stine Engebøse. Her bør vel Marius Kramford og Ruben Bjerknes være de som krangler om poenga, hvis jeg ikke tar helt feil. Da er vi i gang. Fem biler. Bjerknes kommer på inneren. Kramford kommer med sin Volvo. Og Kramford er skikkelig oppe og kjører nå. Må du få ned gir og komme deg gjennom. Du må komme ut før Bjerknes. Det klarer du. Vært innom alternativ spor ennå, og det her kan se stygt ut, Kramford, for den tredje strake. Da skal vi ha ut 277 Henriette Davidsen, 265 Nina Bjerknes, 280 det er Fredrik Magnussen, 259 Iselin Johansen og 262 det er Lene Kramford.